Titlen på foredraget ikke glem friluftslivet, det viktig. Vi var litt sånn småengselige i starten når denne planprosessen kom i gang, at friluftslivet kom til å havne litt på sidelinja, men det skjedde ikke, og det vi fryktelig glad for at det gikk bra. Men som sagt, det var mange signaler, og vi var veldig faktisk skeptiske sånn i starten, at det bare kom til å bli på en måte miljøplan for Oslofjorden. Men vi ble fryktelig glad når denne planen ble lagt frem da, i mars måned i år. Da så vi at mye av det vi har vært med å spille inn underveis har kommet inn. Og vi har brukt mye tid, og vi har hatt flere samlinger. Skapt veldig mye engasjement, det vi veldig glad for. Et annet aspekt også dette med blågrønne lunger, holdt jeg på å si alger. Det sitter noen fra Niva her. Men det har også blitt et begrep de siste årene, og det å ta vare på disse ubebygde områdene vi har rundt omkring. Det har kjempestor konsekvens for blant annet psykisk velvære. Man senker skuldrene minst 20 hakk når man kommer ut fra Tigerstaden og ut i disse flotte områdene. Litt sånn kort historisk også. Oslofjordens friluftsråd var jo med å sikre masse friområder. Her har vi da litt sånn generalplan fra Nesodden, altså vi ble stiftet i 33, jeg skal ikke si det for mye, Katrine, men det var generalplaner for hvilke områder man skulle gå inn og kjøpe opp den gangen, og det var altså regnestykket på disse her kartene, hvor mye det ville koste. Men det var på en måte litt av DNA vårt, hvorfor vi ble stiftet i 33, det var kvaliteten på vannet. Da var det mye rart når det var fløyt i overkant av vannet, og så var det rett og slett nedbyggingen som virkelig tok fart. Jon Lasse har jo også vært innom denne kurven her før i dag. Det har skjedd utrolig mye her på kort tid. Altså, det er jo nesten som en liten norsk by som flytter til Oslofjordområdet hvert eneste år. Rundt 20 000 nye innbyggere hvert eneste år til Oslofjordområdet. Og klart at det også får konsekvenser for friluftslivet, for det har ikke blitt fryktelig mange nye friområder fra 30-, 40-, 50-tallet. Da det skjedde mye sikring, blant annet i regi av OF. Den gangen så var det faktisk spleiselag mellom kommuner, der Oslo kommune var inne og kjøpte opp områder både i Larvik og i Hvaler og i Tjøme. Det hadde ikke skjedd i dag. Men så kom staten virkelig på banen på slutten av 50-tallet, og det skjedde en del sikringsarbeid og kjøp av eiendommer. Men så har det egentlig stoppet litt opp. Og vi ser disse tallene her, altså det har vært en kraftig økning i befolkningen. Så har vi også en tall fra SSB her, Statistisk sentralbyrå. Vi ser strandsoneareal på fastlandet, etter region og arealstatus. Og her ser vi at det her er det blitt en del mindre areal tilgjengelig i strandzonen. Altså reduksjon på 8% er bare på en 20-årsperiode. En annen ting er det vi har også sett mye av, også en privatisering av strandzonen, og som også har blitt nevnt der tidligere i dag, det var deg også, Jon Lasse, med det at det er litt sånn, det er ressurssterke folk som har mye fin bygningsmasse i strandzonen i dag, og de driver en sånn utmattningstaktikk overfor en del av kommunene som sitter med få saksbehandlere. Det har vi opplevd, og nå er det sånn at i forbindelse med hele til plan, så er det da foreslått å utrede om man skal gjeninnføre denne juridiske bistanden som kommunen hadde på begynnelsen av 2000-tallet. Det var en veldig populær ordning, og vi er jo mye i kontakt med våre 23 medlemskommuner, og når vi snakker med sakbehandlere på plan og på miljø og areal, så sier de at den ordningen vil de gjerne, veldig gjerne ha tilbake. De sliter, og det er tøft å sitte der de sitter. Det vi også så den gangen på 2000-tallet var at mange hadde saker som hadde kjempestor overføringsverdi til nabokommunen, uten at den kommunen visste om det, rett og slett. Så gjeninnfør den juridiske bistandsordningen, ikke utred. Det er definitivt det vi, og det sto vel også faktisk i det første utkastet fra direktoratet som da ikke gikk gjennom i Stortinget da. Så er det disse prisene også på disse arealene. Her ser vi også at det faktisk noen av de største hyttekommunene i Norge, de finner du rett og slett rundt Oslofjorden. Bygget veldig mye på 30, 40, 50-tallet av hytter, og så har det utviklet seg litt. Det har ikke kommet så fryktelig mye nye hytter etter at strandloven tredde i kraft i 1957. Men det er noen formidable verdier. Dette er en annonse som jeg tok vare på i 2008. Da var det altså eiendomsmeglere ute som søkte eiendommer for sine klienter, og ville gjerne betale 20 millioner for det, hvis de fant en passende eiendom. Og i dag så ser vi, da går eiendommer nede i Fredrikstad, Slevik Skanse får godt over 50 millioner kroner.
Det da 35 millioner til rådighet for å kjøpe friområder I hele Norge, plus en tilsagnsfullmakt på 20 millioner, altså 55 millioner som også har sagt før I dag. Og når vi hører at det går enkelt eiendom I Oslofjorden for 55 millioner, så sier det seg selv at man kommer ikke fryktelig langt med de millionene. Så vi har også vært en sterk forkjemper for å øke den potten. Espen, vi satte vel frisk 300 millioner, var jo det vi slot, ja, klinket til med. Men vi ser en annen modell som anvendelig, det å kjøpe bebygde eiendommer. Disse altså bebyggelsen som kom på 30, 40, 50-tallet kom ofte på de mest attraktive plassene der det var flotte strender og nydelige svaberg. Så det man kan tenke seg jo ettersett at man skiller ut bebygget eiendomsmasse, selger den igjen, så sitter man igjen med en større strand. Den modellen jo brukt ute på Huk, som sikkert flere kjenner til, og også brukt nede I Vestfold for ikke så mange år siden I Holmestrand. Her ser vi da friområdet, hvordan dette kan bli I utgangspunktet etterkant, og det jo ettersett strandzonen vi trenger mer av, for det blitt fryktelig trangt. Vi hadde en oppmåling på begynnelsen av 2000-tallet, da hadde Oslo kommune 2 centimeter tilgjengelig strandzoneareal på landsiden av Oslo. Det blitt en del bedre de siste årene med Fjordbyen. Men det ikke veldig mye plass der ute, det ikke. Og så det innmari viktig at vi har nok penger til å drive tilrettelegging for friluftsliv der ute. Dette fra Sandspollen, småbåtbrukere. Det viktig at vi har alt på stell. Det et område som vi var med å sikre og som vi drifter I dag. Det gjør at vi også trenger en del penger til å gjøre disse tiltakene. Og det også på en måte en gjengang fra kommunene rundt omkring, at de skulle gjerne hatt mer penger fra staten til å utføre tiltak på de statlige sikra friområdene, da staten har vært inne på en eller annen måte med finansiering tidligere. Det vi også ser de siste par årene da, jo at det har vært en formidabel økning I salg av sportsutstyr, så det ikke tvil om at hvor nordmenn har vært de siste årene, og vi har tellere ute på kyststiene som viser en tredobling av antall brukere nå de siste 3 årene da, I denne koronaperioden. Så det at det ble faktisk et kutt da på denne tilretteleggingsbiten og ruste opp friområdene på et par millioner I år da, I forhold til tidligere år, det synes vi var fryktelig rart. Det burde vært sikkert motsatt at det ble bevilget atskillig mer penger når det såpass mange brukere der ute. Så det kyststien også. Nå det 630 kilometer med kyststi rundt Oslofjorden. Det begynte I 93 I Brunnerandnes. En formidabel suksess, men det fremdeles mange sånne missing link som må tettes, og der må man jobbe med det fremover, og det står også som et tiltak I helhetlig tiltaksplan. Så et litt sånn glad historie da. Vi har disse kystløshyttene, det jo sånn cirka nå 70 destinasjoner. Her ser vi da på en måte bruken, ikke minst de 2 siste årene med disse koronasomrene. Det har vært en formidabel bruk av gjester på disse hyttene, og det synes vi fantastisk hyggelig. Og dette jo offentlig bygningsmasse som har ligget brakk I mange år. Det kan være kommunal bygningsmasse, statlig bygningsmasse, eventuelt forsvar eller kystverkets eiendommasse, fyrstasjoner, som da ligger brakk og som råtner litt på rot. Og så vern gjennom bruk på en måte det vi veldig glad å si. Og dette kommer jo til glede, at man trenger ikke være millionær for å bo på sin egen øye I Oslofjord når man leier seg en hytte gjennom OF. Ja, så må vi ikke glemme det at dette en litt sånn reklame for livet best I telt. Vi har faktisk hatt en del friområder selv, der det har vært adferdsregler som tilsier at det ikke lov til å telte. Det litt sånn høl I huet. Her har vi kjøpt og sikret friområder. Men nå har vi fått rødde opp ganske kraftig det og fjernet ganske mange av de adferdsreglene. Og det tilsvarende har vi gjort nå mange steder I Oslofjorden, så nå kan padlere legge land og sette opp teltet sitt så lenge man I solide avstand fra hytter nærmeste bebyggelse. Da. Så det var egentlig en kort versjon. Jeg hadde egentlig en ekstra så lang versjon også, men jeg tenkte jeg tok kort versjon nå, for nå vi på tide å strekke på beina.